Ja, Ruben må være med på slankekrigen 2030. Satan, Ruben må være med på slankekrigen 2030. Ja, husk, nå skal du heim, Ekson. Kom igjen, krig! Du kan ikke drite med en sjanse, Ruben. Ja. Du satte ikke en øyne av oss. Ja, men det var jo vanskelig når du kom inn og så bare... du måtte bare, og stod til en tørs, og stod til en ekstra-tørs, som er jævlig, og velvende. Nei, ekstra-tørs, så landet litt alle oppe på det. Nei, det takler meg så at det er datt, og så datt det opp på trynet på en person med vilje. Ja. Det var jenter, og så var det bare min. Men hun var null her.
Ja, men jeg var ikke sikker på det. Ja, jeg er suverken, sånn.
Den er bra. Det er helt noe. Ja, det så jeg jo. Det så jeg jo. Å, jeg tenkte meg til A på alle første år, altså. Men det var ikke lett. Ja, det var en sånn rak i tek. Ja, men det var litt visig. Jeg har rekket et fjord på høyre. Bra, det. Rakett, ja. Ja, ja, det er godt. Hvorfor er det? Det er oss, det er seg, oss. Det er bare litt kjøst. Nå kan du jo en elg. Ja. Skjønner du ikke å sitte her? Hæ? Hva skal du gjøre? Skjønner du passen neste år? Ja, andre er det. Han ikke må la i. Yeah.
Hei. Jo. Du, Jonas, kjenner din mann. Ja. Kan du gå? Ja, det er jo. Kan du få den? Jonas, da. Jeg vil gøy med han. Nei. Se, jeg ser meg i høyre.
Oh my god, Jonas, det her fikk jeg en dyre selv.
Filmsjefen. Det var greit. Småkalt, men det røst greit. Yeah.
Jeg får ikke komme hjem med Opel vekke, da. Vi kommer med Storhaugen. Thank you.
Så
Jeg er helt sikker på det. Er det? Er det det? Ja, det er rett og slett å ta bilder først.
Thank you.
dårlig, ja. Det er samme tid. Samme tid, da, altså. Skal brung, gutta! Og ja, Lonsa! Lonsa!
10 minutter igjen. Unnskyld at jeg ikke klappet der òg. Unnskyld at jeg ikke klappet på deg, det har du sagt til. Vi så gutta, da er det mye, da er det mye!
Tia. Godt jobba, Daniel! Kampen ferdig. Nå. God, Tia.
Den er ferdig! Ja, damer. Kampen er ferdig. For 3 minutter. Ja, det er. Han har blåst noe for tidlig. Han har blåst for tidlig forrige gang. Det var jo litt sånn.